Din bastard helsetyv! Ja, men det er jo ikke min hund! Jeg er helt alene. Hva heter du? Nei, jeg tror du sa Titina. Ja, Titina! Er dette Umberto Nobile? Mitt navn er Roald Amundsen, polfar. Jeg vil reise til Nordpolen, og jeg vil bruke et luftskip. Og jeg vil at du skal bygge det. Helt siden jeg var en liten gutt, har jeg hatt lyst til å reise til Nordpolen. Et sted helt på toppen av kloden, hvor ingen mann har satt sine ben. Titina, kom her! Har med hunden, ser jeg. Selvfølgelig. All right, boys. Cheese. Cheese. Vent, du må vente. Nei, nei. Oi, oi, oi. Har du sett henne? Titina! Men Titina, da? Hvor har du vært, da? Du måste ta bort isen från propellerna! Det nytter inte. Vinden är allt för stark. Jag får bara hoppas att de håller ut. Mobile, bör du inte tänka på att snu? Det ser inte bra ut. Men Roald, är du helt säker på detta här då?